Hei! Norsk litteraturfestival Sigrid Undset-dagene tok høsten 2006 initiativ til å utarbeide den norske litterære kanon fra norrøn tid og fram til i dag. Juryen, den bestod av 10 personer, forfattere, litteraturkritikere, litteraturvitere, og hadde sitt første møte 18. desember 2006. Og så, et halvt år senere, 30. mai 2007, ble Norsk litterær kanon, en liste på 25 verk, presentert høytidelig under litteraturfestivalen. Det du hører nå en podcast fra Lillehammer UNESCO litteraturby, og som du hører vi ute i byen. Vi på jakt etter de 25 sitatsteinene som ble lagt ned da Norsk litterær kanon ble lansert. Og for å ta oss med på denne litterære vandringen gjennom byen, så har vi fått med oss skuespiller, dramatiker og litteraturformidler Morten Jostad. Han står klar bort på et gatehjørne rett bort på her. Du kan for så vidt høre denne her podcasten i fred og ro, mens du hjemme, eller på et tog, eller ombord på en stillegående ubåt på vei over Atlanterhavet. Men dersom du har lyst til å slå følge med oss på denne vandringen, så det kanskje greit med et par stedsangivelser. Vi kommer til å begynne utenfor Lillehammer bibliotek, og så kommer vi til å gå bort til Lillehammer kirke, der statuen av Tårnpetter står. Deretter går vi opp bakken et kvartal oppover, til krysset mellom Langesgate og Storgata, og deretter flytter vi oss ned til porten inn til Hammartun skole, altså den som ligger vis-à-vis Kulturhuset Banken. Ok, det ble kanskje litt mye geografi. Nå skal vi bort og møte Morten. Nå står vi foran Lillehammer bibliotek og litteraturhus. Vi befinner oss Kirkegata på Lillehammer. Og vi står ved utgangspunktet for den ganske omfattende løypa med sitatsteiner, sitater hentet fra norsk litteraturhistorie, som man kan finne i gatene i denne byen. Det første sitatet, det skal vi helt tilbake i starten av litteraturhistorien vår for å finne. Og hva det vi har med å gjøre her, Morten Jostad? Ja, det den eldste teksten vi har, på norsk, eller rettere sagt på norrøn, skrevet ned på Island på 1200-tallet, Vålhus på. Hva spør du meg om? Og jeg synes at det en god ansats til en vandring. Hva spør du meg om? Underliggende, de som har lagt ut dette her, har kanskje tenkt at at underteksten her, det ikke sikkert du får noen svar, men bare spør. Dette tar jeg litt på husken, men det da volven, ikke sant, som en sånn type heks eller trollkjæring eller spåkone, som man da oppsøker for å få et slags orakel, kanskje, som man da oppsøker for å få for å få vite essensielle ting. Hva spør du meg om? Spør da volven tilbake. Og det også passende at dette ligger ved inngangen til biblioteket. Absolutt. Det vår bokskatt som begynte på Island, og vi kaller det norsk, og det det jo. Men det jo norrønt og felles islandsk-norsk kultur. Og de islendingene har med rette grunn til å være stolte av at de har skrevet det ned og tatt vare på det. Og der begynner vår litteratur, hvis man kan definere et begynnerpunkt for norsk og norrøn litteratur i det hele tatt. Og så det dobbelt passende, dette med biblioteket, nettopp, for det jo et sted man går for å oppsøke informasjoner, for å få vite, ikke sant? Ja, bibliotekarene her inne, de spør jo da tilbake. Ja, hva spør du meg om? Ja. Det ikke sikkert man får svar bestandig her heller, men man får så gode svar som det lar seg gjøre, og så det jo litt opp til den enkelte å lete i hyller og finne svar på egen hånd, eller på nett, eller hvor du vil. Og det to tekster i denne vandringen som på norrønt. Du, dette her med så gammel litteratur, nå vi er tilbake til 1200-tallet, sa du, men liksom kildene her,
de er jo enda lenger bakover I tid, og vi er jo inne I en slags tidens mørke her på et vis, I hvert fall her oppe I Nord-Europa. Lenger sør så vet vi at det finnes 3000 år gamle tekster som fortsatt leses og refereres til. Men dette her sånn type stoff som kultursjefer pynter seg med I taler, eller det dokumenter som fortsatt relevante for folk, hvis vi skal være helt ærlige? Jeg synes at det helt relevant for å forstå vår egen kultur, og da synes jeg den replikken som ligger her svært relevant, og det fascinerende å tenke på at alt dette, altså islendingssagaene, Njålsaga og alle de andre berømte, det kaller vi islendingssagaer. Mens dette har vi definert som også en del av norsk litteratur, men at alt sammen har levd muntlig før det ble skrevet ned. Og det dypt fascinerende, men det ikke noe annerledes for Bibelen og den hellige skrift. Og ordet kanon jo dannet ut fra, det betyr rettesnor, og vi skal gå inn I rettesnor, og det jo forbundet først og fremst med utvalget av de bibelske tekstene, det gamle og det nye testamentet, som kalles kanon da. Dette et annet forsøk på å lage en kanon. Og det betyr også at utvalget og rekkefølgen lagt opp på en sånn måte at man skal lede folk inn på en vei, en viss vei, og gi dem retning. Ja, det jeg ikke så helt sikker på om jeg enig I. Det lagt så merkelig rundt omkring I hele byen. Ja, men hvis man tenker på kanon, sånn som Bibelen for eksempel, det lagt opp på en måte som skal lede folk gjennom teksten, ikke sant? Ja. Til en slags konklusjon. Ja. Ja, ja. Og når man bruker også begrepet kanon I andre sammenhenger, så det jo for å gi folk en slags bedre forståelse av hvor vi I dag. Altså, det en rett linje bakover, den kaller vi kanon. Jo, men dette kan vi diskutere underveis. Det kan vel hende at det mangler noen steiner, og det kan vel hende at utvalget ble avsluttet før en del merkesteiner eller litterære verker fra de senere årene ikke ble med. Nå står vi I krysset mellom Langesgate og Kirkegata. Vi har Søndre Park på skrå der, og så har vi Lillehammer kirke der nede, og nå vi vel egentlig ved kjernen I byen, altså det som var utgangspunktet for Lillehammer, den tidligste bebyggelsen. Vi I hjertet av byen nå på et vis. Ja, det jo helt riktig, for her lå Lillehammer gamle kirke, som var en annekskirke under Fåberg, for det var Fåberg og Fåberg kirke som var sentrum. Men det var en gammel trekirke som ble revet da denne ble reist på 1880-tallet. Men her var det første markedet og sentrum I byen. Og så har vi Tårnpetter, som fortsatt står der med hendene foldet foran seg I filler. Ja, Tårnpetter med oss den dag I dag. Og så har vi en annen Petter som ligger her. Hvem det? Det en nordlending med utdannelse fra Bergen Latinskole og Og Københavns universitet, Petter Dass. Og han jo en barokkdikter, som hvis fødeår nå må jeg slå opp, 1647, ja, og han levde til 1707. Og selvfølgelig skal han være med. Jeg har en mistanke om at de har lagt ham her med blikket mot kirken, fordi at de har hørt om at han var prest. Og det får man virkelig si at han var. Men det en grei plassering? Synes du det skal vært et annet sted? Ja, da, ja, da. Du går på det? Ja, da. Ja. Og han hadde nok stemme, så han kunne la seg høre også I et kryss som dette her. Og han plassert her med et meget presist sitat. Vær hilset I Nordlands bebyggende menn. Og verket da selvfølgelig Nordlands trompet, som hans mest kjente, og som svært mange nordpå
kan store deler av utenatt den dag i dag. Og det er jo et enestående verk som beskriver Nordlands natur, kulturliv. Så det er jo et topografisk verk, samtidig som det er et gigantisk idédikt. Han fikk det aldri på trykk i sin samtid. Det gjaldt i grunnen alle hans verker, bortsett fra Den norske dalevise på 30 sider. Det var det eneste vi kjenner til at han fikk på trykk gjennom hele sin karriere. Et idédikt, hva er det? Ja, et idédikt som dette er jo, dette er jo ikke sangelig. Det er egentlig et naturhistorisk dikt, men det er en idé, men det er, inneholder en idé om hvordan natur og folkeliv går sammen, og hvordan naturen nordpå, altså da vi snakker jo om Helgelandskysten, har preget menneskene, og hvordan menneskene som bor der er preget av årstidsveksling og mørketid og den lyse sommerstid. Og dette beskriver han alldeles fabelaktig godt, og står innenfor at dette har preget oss. Og her er vi da på et tidspunkt i historien, kulturhistorien, hvor vi begynner å katalogisere, registrere, beskrive, ikke sant? Tar jeg feil hvis jeg sier at Carl von Linné er vel sånn, kanskje ikke akkurat samtidig, men vi er litt på det, i det samme landskapet i hvert fall. Ja. Og den neste i den kanoniske rekken er jo Ludvig Holberg, som var vitenskapsmann og hadde sitt virke ved universitetet i København. Men det som vi må huske på er jo at Petter Dass først og fremst var sanger. Og vi kaller ham jo vår store salmedikter. Jeg tror ikke han selv mente at han hadde skrevet den eneste salme, men ved siden av Nordlands trompet, så er det andre hovedverket det som heter Katekismesangene, og det er fantastisk, og er altså et stort verk hvor teologen, presten Petter Dass, setter om Luthers katekisme til vers for at den skal synges inn i folket. Han brukte alltid foreliggende populære melodier, altså populære hits i samtiden, og vår nasjonalsalme, som står som nummer én i salmeboken vår, Herregud, ditt dyre navn og ære, er forklaringen etter Luthers modell til den første bønnen i Fader vår, altså bønnen Herre Gud, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn. Nei, det er de siste ordene, helliget vorde ditt navn, som er inspirasjonen til. Herre Gud, ditt dyre navn og ære, over verden høyt i savn må være. Og alle sjele, og alle trele, og hver geselle, de skal fortelle Guds ære. Det er pedagogikk dette her, altså, rett og slett. Ja. Bruke hits for å få folk til å skjønne det presten prater om. Det er Luther, det er barokkens måte å forstå tiden på. Og alt er ortodoksi. Altså, han var både barokkdikter og grunnleggende ortodoks. Det er den ortodokse teologiens høydepunkt som manifesterer seg hos Petter Dass. Han er en slags kommunikasjonsrådgiver i sin tid, han er på et vis. Han gjorde jobben sin. Som prest. Men det litterære her, verdien av det, er, står det seg liksom? Altså, så lenge etterpå? Om det står seg! Det er jo ikke noe annet fra den tiden som blir husket. Og han er jo, også er han jo så morsom. Og så er han så frekk, og så kan han være så sint, og så full av lidenskap, og med øye for kvinnens skjønnhet. Og det er derfor han er barokkens høydepunkt i Danmark-Norge, uten tvil. Han er jo like mye Danmarks største barokkdikter som Norges, at han tar hele samfunnslivet inn.
Nå befinner vi oss utenfor Visegården, der byens grunnlegger, bergenseren Ludvig Vise, holdt til. Og vi har kommet til en annen bergenser, ja, som også hadde en viss kobling til Gudbrandsdalen, Ludvig Håberg. Du, hva kan du si om han helt kort? Han var jo født i Bergen, som du sier, og levde nesten hele sitt liv i København. Og vi har kranglet, eller med gemyttelig ordbruk, mellom Danmark og Norge, om han var norsk eller dansk. For det gir kanskje ikke så stor mening å snakke om han som hverken norsk eller dansk. Nei, det er ikke interessant. Jo, det er interessant, for det, men ikke som en kampsak. Han var akademiker og universitetslærer, og hadde en helt sentral plass ved universitetet, og universitetet lå et eneste sted, og det lå i København. Mange år før Norge fikk noe tilsvarende. Så det var klart at det var dit han ville. Dessuten var han en einstøing på mange måter. Lars Aa Langslett kalte sin fine biografi om ham den ensomme. Han ble aldri gift, og fikk aldri barn, og viet seg til det akademiske liv og til teatret. Selv om teatret var en bigeskjeft, og det eksploderte i år 1722-23, da det plutselig var behov for å lage dramatikk på dansk vis, eller norsk vis, altså på hjemspråket. Hans store forbilde var Molière, og den franske komedien, og det kjente han inngående. Og han bygger i stor grad sine egne skuespill over det han leste gjennom fransk litteratur. Og dette sitatet som da ligger i krysset Langesgate, Storgata, her folk kjører opp og ned rundt oss akkurat nå. Det er fra Erasmus Montanus, som igjen da er, ikke sant, et stykke som handler om, det er en form for latterliggjøring av akademikere, eller, ja, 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 eller spørsmål rundt hva kunnskap egentlig er, eller hva intelligens er egentlig. Ja, og det er sikkert også lagt her fordi at vi har Lillehammer gamle latinskole i ryggen da. Og sitatet er en meget lærd mann, men også en stor tosse, altså en stor tosk, det er det samme ordet. Så det å være lærd og det å være klok, det er ikke det samme? Nei, det var godt sagt. Nei, det behøver i hvert fall ikke å være det samme. Og det analyserer han jo i Erasmus Montanus, som er berømt for den scenen hvor Erasmus kommer jo hjem fra universitetet i København til sine foreldre på bondelandet et sted på Sjælland. Og da imponerer han alle med sine lærde kunnskaper. Selv deinen, altså klokkeren, må bare krype til korset, for han kan ikke så mye. Og berømt er jo disse ordene i dialogen mellom hans mor, Nille, og ham selv, da, denne studenten Erasmus Montanus, hvor han skal bevise at mor Nille er en sten. En sten, sier mor Nille da. Ja, en sten kan ikke flyve. Nei, en sten kan ikke flyve, sier mor Nille. Mor Nille kan heller ikke flyve. Nei, jeg kan ikke flyve. Ergo er mor Nille en sten. Ikke sant? Og det er jo fryktelig morsomt. Og dette går jo igjen i hele stykket, alle steder da. Problemet er at han har blitt forført av den nye vitenskap. Han er kjent med at jorden er rund, men langt ut på bygden i Sjælland så godtar de ikke det. Danmark er flatt. Det kan alle se. Og det er like flatt i dag som det var den gangen da Holberg bodde der. Og det blir konflikten i stykket. Overdrevet, for det var nok få som trodde på den flate teorien på den tiden da Holberg skrev stykket, men
gruelig morsomt er det da. Men det handler jo litt om hva som skjer når man da heter Rasmus Berg og går på universitetet og kommer tilbake og heter plutselig Erasmus Montanus. Nettopp. Han har latinisert navnet sitt. Og det var faktisk veldig vanlig. Og Holberg kunne ikke fordra sånne ting. Det var om han skulle kalle seg Holberg Jensus eller noe sånt nå. Han syntes at sånt var så tåpelig. Og han hadde et skarpt blikk og et våkent blikk på all adel og all selvhøytidelighet. Og det går veldig flott igjen. Og det betyr også at det stykket handler kanskje litt om forfengelighet også? Ja. Og sånn sett, nå skal jeg prøve meg på en slags passning her, men sånn sett så kan man jo si at det er velplassert her ved inngangen til Storgata i Lillehammer, hvor enkelte vil ha det til at at folk går og sprader lite grann innimellom byens borgerskap. Ja, men de har nok ikke latinisert navnet sitt de fleste da. Holberg har jo vært en helt for oss i mange hundre år, men navnet hans dukker også opp nå. Her kommer det barnevogner forbi. Navnet hans dukker også opp nå i en litt mindre hyggelig sammenheng, nemlig som spekulant i slavehandelen på 1700-tallet. Når man da lager en sånn kanon som dette her, hvordan skal man forholde seg til, hva skal man si, kulturelle endringer, altså nye opplysninger, politiske stridstemaer som kommer opp? Bør man ta hensyn til sånne ting? Ja, det et interessant spørsmål, og det kan jo hende etter den debatten som kommet nå, internasjonalt, at komiteen som vurderte dette ville sett annerledes på det. Jeg synes at han en selvsagt del av den norske kanon, men jeg kan forstå at man kan reagere mot statuer og sentralt plasserte navn ut fra det man nå vet. Det kan jeg godt forstå. Jeg vil ikke forandret på det, men jeg vil tillate meg da å sammenligne med for eksempel Rousseau, som skrev det kanskje viktigste pedagogiske verket vi har fra opplysningstiden, altså Emil, om det å oppdra et barn. Rousseau satte bort alle barna sine på barnehjem og ville aldri ha noe mer med dem å gjøre. Holberg slår meg jo først og fremst som en stor humanist. Ja, det er han. Men det går an å være humanist og investerer i slavehandel samtidig? Ja, men slik var tiden. Altså det var Danmark-Norges og det var jo et kongerike. Vi var med på det. Altså, og Danmark var en kolonimakt. Vi hadde jo koloni i Østen, og slik var tiden og tankegangen. Men det all grunn til å diskutere det. Men det, apropos, når vi vender blikket bak oss opp mot Lillehammer videregående skole, som vi begge har trådt våre føtter på, så er jo det tema å diskutere. Det er jo spennende å diskutere det. Kanskje han var en lærd mann, men også en stor tosse. Så det at steinen ligger der, det en invitasjon til å ha den samtalen? Ja. Men det å fjerne steinen, det gjør ikke at man fjerner problemet. Nei. Godt sett. Da går vi videre. Hvor vi nå, Morten? Nå vi kommet til Asbjørnsen og Moe. Og Asbjørnsen og Moe, våre to eventyrkonger, de delte vel rike mellom seg, anlagt her rett utenfor Hammartun skole. Og da ganske sikkert ut fra den ideen at eventyr jo noe for barn. Hva sitatet? Solen brøt igjennom skodden og lyste over et deilig land. Ja, det jo vakkert.
Det som er litt problematisk er at dette i utgangspunktet ikke er fra Asbjørnsen og Mo. Men det er fra Asbjørnsens huldreeventyr, som han utga i eget navn. De hadde vært sitt forfatterskap, de to. Jevngamle var de. Asbjørnsen født i 1812 og Jørgen Mo i 1813. De møttes i konfirmasjonsalderen, ble venner, lovte hverandre vennskap livet ut, tok opp tolvkniven, skar seg i tommeltotten, begge to, og blandet blod. Og vennskapet holdt livet ut. Så det er ikke noen dårlig historie det. Men de hadde også vært sitt forfatterskap. Jørgen Mo var lyriker og skrev også en av våre tidligste barnebøker. Asbjørnsen var jo vitenskapsmann, forskmann, og skrev kokebok blant annet, og en rekke vitenskapelige artikler. De var svært forskjellige, presten, biskopen Jørgen Mo og zoologen Asbjørnsen. Asbjørnsen var en av de første som introduserte Charles Darwin i Norge. Men de utfylte hverandre på en helt fantastisk måte, stilistisk og ja, på alle måter. Dette sitatet er fra et nordlandseventyr som Asbjørnsen nedtegner. Så det er i og for seg spennende å ha med, men jeg synes at det er litt på siden av saken. Så hvis jeg skulle finne på et sitat selv, så ville jeg nok tatt et sitat fra Asbjørnsen og Mo, som refererer til et av de andre verkene som vi går forbi. Og det er fra hans rensdyrjakt i Rondane, hvor Asbjørnsen vandret og var på rensdyrjakt. Og så sitter de i en liten hytte, ei veidehytte, og så er den Per Fuglskjelle som begynner å fortelle. Det var en skytter her i Gudbrandsdalen i gamle Doggå, og han heitte Per Gynt. Han låg støtt inn i fjellet, og der skaut han både bjørn og elg. For i de tiden var det mer skog i fjellet, og der heldt det til slikt ofryse. Ja, jeg tenkte det kunne være et vel så sentralt sitat som akkurat det de her har valgt, men ren barnelitteratur er det absolutt ikke. Men altså, koblinga eventyr og skole, den er opplagt da for enkelte? Ja, den er jo det, og alle barn i Norge, håper jeg, leker jo fortsatt med Asbjørnsens eventyr. Og hvem har ikke vært med og spilt enten i barnehave eller på barnetrinnet på skolen i Prinsessen som ingen kunne målbinde, for eksempel. Det er for øvrig i originalversjonen et pornografisk eventyr. Men det føler jeg meg ikke lysten til å ta her nå rett utenfor skoleporten. Men dette sitatet, er det det eneste, eller det nærmeste vi kommer barnelitteratur på denne runden? Nei. Det vil si, godt spørsmål. Ja, når jeg tenker meg om, så er jo det et faktum at barnelitteraturen er lite representert, eller kanskje ikke representert i det hele tatt. Du, hva er det med den norske eventyrtradisjonen som er unik? Altså, hva er det vi har i og med at vi har eventyrene? Min venn Frode Rasmussen fikk en gang et møte med den nobelprisvinneren Dario Fo. Det var lenge før han fikk nobelprisen, men de var på et seminar sammen, og hele det europeiske teater sto i kø for å snakke med ham. Og så fikk de faktisk et møte, de norske skuespillerne, for å spørre ham ut da, om hans fortelleregenskaper. Og da svarte Dario Fo, hvorfor kommer dere til meg? Reis hjem. Norge har de beste eventyrene i Europa.
det sa Dario Fogh. Du har hørt en podcast fra Lillehammer UNESCO litteraturby om norsk litterær kanon, en litterær vandring gjennom bygatene på Lillehammer. Vi hadde med oss som guide Morten Jostad. Mitt navn Olav Prostrup Müller, og vi takker for at du var med.